Nils Johan Myhrvold, han arbeider med språk. Han er førsteamanuensis i nordisk språkvitenskap ved Universitetet i Stavanger. Så han skal si litt mer om penger og språk. Ja, vi ser. Skal jeg rønne på sjovet av du? Ja. Det vet jeg, skal jeg se. Ja, ska vi se. Ja, flott. Ja, dette föredraget skal då i hovedsak dreie seg om de nevningene vi har for ulike typer penger. Altså, i dag så bruker vi kroner og øyre, og jeg skal si litt om hva det har hva nevninger som har funnet før, og hva bakgrunnen de har, for det vil illustrere også en god del av den pengehistorien som jeg hørte om i Lars Fredriks foredrag. Jeg skal komme med noen presiseringer om penger og skillnaden på penger og mynt, eller mynt kontanter da, og gi en kronologisk gjennomgang av ord for myntegninger i norsk, som har vært bruk i Norge. Og for hver av nevningene så vil jeg si litt om hva opphav ord i hev, når de kom i bruk, og hva tyngsendringer de eventuelt hev gjengjør igjennom. Og jeg skal forresten etablere en slags mynttypologi, altså hva er det som motiverer navngjevingen av disse myntegningene. Altså det er jo mynt vi først og fremst taler om i den eldre perioden, så jeg kommer til å du kan si det slik at jeg kommer til å gå fram til 1800- og 1900-tallet, men jeg vil i hovedsak være litt lengre at enda i tid enn førre foredragshaller. Først noen presiseringer. Penger har da en videre tyding enn mynt. I prinsippet så kan penger være alle varer som har vært nyttet som betalingsmiddel, verdimål og verdigjøyma, eller oppbevaring, som jeg hører her, de tre definisjonene. Og interessant da er det slik at på 1300-tallet så forbød den norske kongen folk flere ganger og netta og taka imot hans mynt. Og dette vitner da om at mynten, trass i at det var kongen som hadde sett navnet sitt på mynten og utmyntet den, hadde nødt liten tillit som betalingsmiddel mellom folk flest. Og dette kommer da av denne tendensen til å variere sylvinnholdet, altså at ikke lenger svarer til den edelmetall, det grunnlaget i edelmetall, altså den inherente verdien i mynten. Og han nytta da helst andre vareslag seg imellom. Det kunne være smør, det kunne være huer, det kunne være fe, eller hva det nå var. Så de vanligaste pengene var da ymseslag naturalia, kon selvsagt. Edelmetall, som særskilt og brent sylv, altså rent sylv, spiller en rolle særlig som verdimål. Kåre Lunden har da kallet dette systemet et varepengesystem, altså at pengene er først og fremst varor. Så skal vi se litt på denne typologien av hva som kan motivere ordlaging av ord for myntegninger. Svært vanlig er det en intim sammenheng mellom vekt og mynt, altså vekta på det edle metallet som da myntene er laget av. Så derfor har vi da en rad nevninger i ulike språk som går at ende til vektegninger. Til dømes da pund, mark, lire, peso eller peseta, talent, sjekel, altså dette er nokre dømer.
så kan det være et relativt tilhøve til en annen mynt, til dømes denarius, som da 10 asses, eller cent, som en hundradel. Mynten kan også ha navn etter hva han laget av, gylden, altså gull, rupi, som betyr sylv, eller slåti, som også synonym til gylden igjen. Mynten kan også få navn etter hva han kommer ifra, opphavlig da. Dalar et dømt av mynt, vi kommer inn på de to senere. Det kan være formig på mynten, at det en rund ting, Johan, det da opphavet til yen. Eller det kan være noe, ikke uvanlig, noe som preget på mynten. En krona, en lev, altså en løva, en florin, som en blome, sterling, en liten stjerne. Eller, og mulig kan skilling også høre til denne typen, men det skal vi da komme inn på her i dag. Jeg skal begynne med den eldste norske mynteiningen, som da har lien vannlagene i seneste år. Det da øyren, som ble nyttet i, gjennom hele mellomalderen i Norge. Og da har vi dette tilhøvet da, mellom en mark, som er 8 øyrer, som er 24 ertoger, som 240 penninger. Det de faktisk utmyntet i mellomalderen, det var penninger. Så det som har gjevet vårt ord, penger. Interessant, et arkeologisk funn fra 2. til 3. 100-året etter Kristus, fra Ringerike, der ligger det 10 velhaldne luter, altså lodd på bokmål, av bronse. Og en har da melt disse lutene, og ser da at det stendig et aritmetisk tilhøve til hverandre. At avvike er så små at det med vanlig vekt på denne tida, så ville det ikke vært noen merkende skillene, altså eller mellom da at de bygger på hverandre. Og en av disse lutene kan da lett identifiseres som den gamle øyren, som er vekt på 6, og her da, altså har denne luten en vekt på 26,381 gram. Det skulle visst ha vært 26,4. Ja. Et lodd, altså et vekt, en vektlut. Det neste held da 53 gram, som er da det doble, og dette ser en da at det bygd opp et system. Men så er det også interessant med denne tidlige funnet at den ikke har en lut som veg en mark, altså den tyngste av det veg bare 3 øyrer, altså 79 gram, og det veg samlet heller ikke en mark. Så disse små verdiene de finner også i andre arkeologiske funn fra eldre jernalder, og det som tydelig er at disse vektegningene ble laget for å vega gull og ikke sylv, som senere ble dominerende i mellomalderen. Så dette da det en kunne kalle gullalderen i pengeøkonomien, eller i det som forstadiet for pengeøkonomien nå. Denne gullalderen interessant nok den en finner i Edda-kvei, der det gull det hele tiden taler om. Altså gullet som den naturlige referansen. Senere ble sylv viktigere fra vikingtid og fremetter. Og da får en også større vektegninger, det ser en også i arkeologiske funn da. Så øyren har da, når han gikk over fra å være et gullmål til å være et sylvmål, så faller han, første gangen han faller i verdi, kan en si, og så har det jo gått videre senere da. Men i denne funn fra Ringerike, så må jo denne som da skulle vega gull, så ser man at øyren da, som var 26,4 gram gull, ville i dag ha kostet over 9000 kroner, så det ble ikke så små verdier de kunne måle med disse vektene likevel. Og øyren svarer da noe grann til den romske unsia, eller unsen, som ble opphavlig laget i samme materiale da, som i disse dette arkeologiske funnet, altså kåpar eller bronse. Senere tok bly over i denne funksjonen. Det klassiske opphavet da, til øyren, som vi finner da i vekta på øyren, finner vi også i ordet øyre. På nordrønt er det øyrer og flertall aurar, litt rar bøying faktisk. Nynorsk da øyre, eller senere ett øyre eller øre. Det er trolig et gammelt lån fra latin aureus, som var nemningen for den romske gullmynten som var verdt
25 sylvdenarer og 100 sestertier. Opphavlig så var då dette, hadde dette ordet et adjektivisk tyding, altså gyllen, avleitt av aurum, altså aureus av aurum, som då gull. Og dette ordet for gull finner mat i så fjerne språk som litauisk, og det henger også sammen med ordet på latin for morgonroen, aurora, kanskje mest kjent som et kvinnenavn i dag, og himmelretning i aust. Så det går at ende på en gammel verbrot som tyder å skina, og gullet skiner jo, som vi vet. Skal vi ikke, tror jeg, hoppe over den kritiske merknaden til Falk og Torp, for det øyelegger den gode etymologien. Ertogen skal jeg også hoppe over, for den ikke så viktig historisk. Skal jeg si litt om marki, eller morki, altså ei mork eller ei mark, som kom med da, utbreyingen av sylve, som da kravde høyere eininger, altså større eininger. Og det ble da den nye standard eininger. Og her gonga en da øyren med 8 for å få ei mark. Og det bryter da med det romske systemet der, en hadde der det var 12 unsår som ble kallet da en libra, senere pund. Jamfør teikne for pund på engelsk, som da går at ende på libra, altså denne ellen. Så det er et annet system, et heimlegg, et mer heimlaget system dette da, at en ganger med 8. En har da regnet på dette, ulike historikere, hvor tungt ei mark kan ha vært. Litt ulike meninger om det. Det seneste på er det Gunnar Pettersen som nevner i en fotnote i sin store bok om pris- og verditilhøve i Norge i mellomalderen. Og det er da et brev om en paveskatt, som der en får et tilhøve mellom ei mark, norsk mark da, og 150 engelske sterlinger, og engelske sterlinger kan en da si noe om verdien av, eller på den tida, og det kan da tyde på at et rette skulle være 216 gram. Dette kunne en jo kanskje ha fått testet om en hadde funnet ei mark, altså arkeologisk, altså funnet en mynt som, hadde, som var, skulle være ei mark, men det finnes det ikke, fordi at som myntegning så var da marki bare en reknepenge, altså det var bare noe en rekna med, men jeg hadde ikke, var ikke utmyntet rent fysisk. Så ja, dette er jo bidrar litt til denne skillnaden på penger, og penger er ikke det samme som kontanter, absolutt. Som det som ble utmyntet var, som jeg sa, penninger, og de har da gjevet vårt ord penger. Litt mer om opphavet til ordet marsk, eller morsk på norrønt, det er da, ja, vi finner det i andre germanske språk, mest kjent da den tyske marki, som er kjent fra midten av 1000-tallet, faktisk senere, trolig, enn i Norge. Men det henger sammen med et ord mark, eller merke, så det skal opphavlig, tror jeg, det går at ender på at det var et merke på Bismar, vektig, som da markerte at her er det ei mark, og så gikk det over som nevning på selve vektegningen. Og dette ser, en ser også at dette har ikke, altså Alstad der denne termen mark er bruket i Europa, så er det ikke slik at en har den same verdien, eller vekta, så det verker som det er bare noe en har fått bruk for, og så er det litt arbitrært hva en har så å si sett denne, dette merket da. Pengene, eller penningene, er da den minste eininga i mellomalderen, og det alt i norrønt, så kunne da penning ha mange ulike tyinger. Det kunne være da en penning, altså en minste myntegning, der det var 240 penninger i en mark. Men det kunne også brukes som penger i det hele, og om eiendom egnet ut. Lauspenninger, til dømes lausøyre. Ja, i lausøyre ligger det også et ord gjemt, som er det nærmest synonymt, altså det er bruk av øyre og penning mer ålment om penger da. Så dette er et utvikling som startet alt tidlig.
En kuriositet at dette ordet penning finner med alt på 800-tallet og den eldste norrøne skalden. Der han omtaler en skjold som svolne i salpenninger, det tyder da Odins sals penning, altså Valhals penning, fordi i Valhall så hekter mange skjolder på veggene. Så her bruker da diktaren likskapen mellom en skjold og en penge, at det har lik rund form som utgangspunkt for metaforen. Ja, og det var da penningen som ble faktisk utmyntet, og det var da den som fikk tyding i mynt i norsk, eller penge da. Selve ordet er trolig et lån fra vestgermansk, anten gammelengelsk eller gammelsaksisk, altså, eller det som er senere lågtysk i Tyskland, jamfør engelsk penny og tysk pfennig. Og dette ordet har også haft suksess i den måten at det har vært lånt inn i andre språk, mellom annet litauisk piningas, som tyder mynt eller penger da. Men det er et gammelt germansk ord, men med omstridd etymologi. En teori sier at det henger sammen med dette latine pondus, som tyder vekt, og ja, jamfør engelsk pound da. Det er noen problem da med det rent jodlege om, det, om formene med lang N kan gå at ende på eldre ND, som altså, vi ser denne variasjonen alltid i gammel engelsk, gammel og tysk, penning og pending og pfennig og pfenting. Og så er det dog de som mener at det ikke går, sier da at disse formene med ND kan være påvirket av ordet pant, som er litt gammelt, som også vært da, selvsagt kunne blandes ihop med penger. Så denne i og for seg plausible etymologien med tanke på alt, at alt såpass mye kommer fra latin i siste instans, har noen problem. Så er det et par uformelt uproblematiske etymologier som vil sette det sammen med et ord pannos, tystykke eller lapp, som skal være brukt som betalingsmiddel, eller en panna, en steikekar utifra formi på disse brakteatene, som er gull, laget av gull, gjerne. Disse er formelt uproblematiske, men de verker mindre overtydende rent semantisk, både to, jeg mener. Så er det en annen fjerde etymologi som er, som en ser ofte, at det henger sammen med pecunia, altså eiendom, middel, penger på latin. Men der er det enda verre å få dette til å gå ihop. Så penning eller penge har en ikke helt avklaret etymologi for med seg å konkludere. Mynt, derimot, er mindre problematisk. Det er et låneord fra lågtysk, mynte, og i siste instans fra latin moneta, som da var myntverkstad opphavlig, mynten, og senere da mynt eller penger. Og dette ordet moneta ligger da til grunn for engelsk money gjennom da gammelt fransk. Så det er da et kjent ord, men som da gjelder både money og mynt, samme ord opphavlig. Dalaren var da den største mynteeininga i Norge mellom 1537 og 1874. Det er et låneord fra tysk, det også. I siste instans fra høgtysk, taler, avstytting av Joachims taler, etter en stad i Bøhmen, der mynten først ble preget. I Skandinavia hadde vi både riksdaler og spesiedaler, der spesiedaler egentlig er da en utvikling som går på at det er en dalar in specie, altså presiserer selve, altså eininga, altså selve mynten. Så er det en ort som er mindre kjent, som opphavlig har vært en fjerdedels riksdalar fra 1816 på grunn av myntreform, en femtedels spesiedalar, men alltid svaret til 24 skilling. Og dette er da et helt samme ord som det tyske ort, som tyder stad på tysk i dag, men som også tidligere kunne tyde da spiss eller hyrne, og det svarer til det norske ordet odd, altså i knivodd til dømes. Så her har vi ser med en tyingsvokser for noe spist, til spist punkt, til en punkt eller et stad.
og ja, jeg har en språkhistorisk forklaring, det skal jeg ikke gå så i detalj som jeg kanskje hadde gjort om jeg hadde litt mer tid. Men det men orti går da at ende til at det er en av de fire delene som en mynt med en kross på kunne delas i, så det er da en fjerde part av en dalar. Og slik var det da alle steder der en hadde ort eller ortsdaler, men då fram till 1860 i Norge då en fikk det vart en femtedel av en dalar, så då var etymologien i självsagt inte något argument, men det är då en tyngdsförskruvning kunde jag säga. Skilling var den minste myntegning i denne perioden fram till 1875 då med bytte ut med kronor och øre. Dette ordet skilling har då vårt tekibruk som det olmende ordet for penger. Norsk ordbok gir opp at dette gjelder i Gudbrandsdalen, Nordre Land, Ringerike og Sunnhordland. Jeg ikke sikker på om bruker det like stor allestad, men i Gudbrandsdalen vet vi i alle fall at det er i bruk den dag i dag som ord for penger. Har du skilling, altså i tvinga har du penger. Dette ordet finnes alt på norrønt, men i eldste tid så ser vi at det har vært bruket bare om framannmynt, både om engelske skilling særlig da, men også om jødiske sjekel, sikkert på grunn av likskapen i rent jodlegg. Så det er trolig et lån fra kontinentet det også, og så er det en del usemje om opphavet, og hvordan en skal dele ordet opphavet på germansk da. Og det skal flere kreative framlegg, det kan kunne henge sammen med å skjelle, så det kan være klingende mynt, eller det kan være noe som er skilt, altså det er delt, noe som er avhøyet av gull eller syr, altså bare en liten bit, jamfør ord som skjerv og døyt, som er spiller på samme type semantikk. Jeg tenker nok at den siste forklaringen er at det skal ha sammenheng med en skjold, i tyinga og mynt med skjoldbilletter på er det mest trulige. Det finner en også i andre myntegninger, til dømes da det franske écu, som da kommer av latinsk scutum, skjold. Så det er en kjent utvikling at mynt med skjold på kan få, at den kan kalle det da skjold eller avleie av skjold. Og en ser også at i hollandsk så hadde en et slikt ord skilt, som da hadde, som var delt opp i skillinget. Altså diminutiv, altså liten, lite skjold. Krona er som du vet den største norske myntegningen i dag, og har vært det siden 1875. Det går til at ende på et ord for hovedkrans, som i siste instans går at ende på latin corona. Så opphavlig var det en blomekrans om hovedet. Senere så har da denne kongekrona av metall, senere sier jeg, det er jo slik vi tenker ikke på kronen nå, men det er rent etymologisk, så er det da en senere utvikling at det er en orientalsk skikk som har blandet seg inn, så i dag tenker vi på krona som noe av metall. Det var første gangen innført i Danmark, Norge og Kristian IV i 1619. Skal oppsummere, jeg vonder jeg ikke har gått alt for langt over tida. Vi har da sett at de norske myntegningene har tyding av helt på ulik grunnlag. Det kan være svært sentralt er dette med veging da. Mark er helt tydelig oppstått ved veging, altså at dette merker på vektig. Mågelig også penning, om det da henger sammen med pondus på latin, altså vekt. Det kan også være avleit av metallet som mynt er laget av, det som også er internasjonale paralleller, da, øyre av aurum gull. Så har vi da dette med geografien, hvar mynten opphavlig kommer fra, dalar, da Joachims taler, og mynt, moneta, som da er dette tempelet egentlig. Eller det kan være formig på mynten, om da penning kommer av panna, altså noe rundt, eller noe som er preget på mynten. Krona er selvsagt det aller tydeligste dømet for oss i dag, men trolig også skilling da, om det henger sammen med skjold. Det tror jeg vi kan rekne med. Så er det da opphavet i hvordan utsjånet på mynten. Eneste vi ikke har sett dømet på fra norsk er da dette med tilløve til en annen mynt, altså det denarius, altså den tiende
10 ganger noe, eller en cent som en hundredel. Den typen har jeg ikke funnet noe kondom på, i alle fall av de mer kjente myntslagene. Og så er det også en viktig kulturhistorisk poeng at mye, altså svært mye av dette har kommet utenfra, med unntak av mark, som i og for seg kunne ha oppstått på, internt, i og med at det tyder egentlig bare merke, så synes da det alle myntegningene og i siste instans å være lånte fra andre språk. Så dette er noe en typisk har fått utenfra, som i og for seg bruken av penger i seg selv, altså bruken av mynter, da mener jeg ikke bruken av penger, for det at den betaler med smør og kon og huer og dette, det er noe som ikke noe, det er ikke noe som trenger å komme utenfra, det er noe en kan finne ut av selv, men det å lage symbolske mynter, eller rett nok i starten da med faktisk sylv og gullinnhold, det er noe som kommer utenfra, så det er ikke urimelig at det er slik. Det er mange lån fra vestgermansk, som da er kontinentet, særlig da fra Tyskland og England. Ikke noe nytt at vi får mye kulturimpulser derifra. Både penning, daler, ort og skilling er da slike lån fra da, særlig tysk. Og somme av disse atto, ja, mynt var jo også lånt via tysk. Og noen av disse atto har i siste instans latinsk opphav, penning og mynt. Og denne norske øyren, som da er et svært tidlig lån, som har vandret fra latin, da, eller fra Roma. Jeg rekner med at øyren, da, med tanke på disse vektene, så må den ha oppstått faktisk da, i folkevandringstida, eller før 200-tallet, kanskje. Ja, så ser vi også dette at flere av disse ordene, altså nevningene for mynt, har fått en tyingsutvikling fra en spesifikk myntegning, som da har en helt særskild verdi i et eller annet myntsystem, til å være et ornamentord for penge eller mynt. Og det er da selvsagt penning, som er vårt ord penge eller penger, og dessuten da skilling faktisk i visse områder av Norge, men det er da særlig penger som har fått denne utviklingen. Men vi så også dømme lausøyre og lauspening, altså at den kan bruke det i sammensetninger som peker på har et mer ornament tyngdsignal. Ja, det var det jeg hadde, noen kjeldor og litteratur, og der er det også en del lesetips, for, særlig da kanskje de som handler om priser og verdiforhold og mål og vekt, og dette er svært mye interessant å lese om. Ja, takk for meg. Takk, Klaus Johan Burvold, for interessant etymologisk bakgrunn. Spørsmål til Klaus Johan. Kan jeg spørre deg om, hva tenker du om nevning i kryptovaluta? Det var kanskje først og fremst bitcoin da, bitcoin er jo nevningen en bitcoin, så da vi har det delt inn i 100 millioner satoshi. Ah ja, ok, ja, det kjenner jeg ikke til, men hva? Altså er det det fra latin? Altså satoshi da, etter opphavspersonen. Ah ja, ok. Pseudonymet. Ja, ja. Så satoshi svarer jo da til dine øyre, egentlig. Ja, ikke helt, fordi at øyre er da gull. Ja, ja. Men det finnes vel kanskje valutaer som har opphav i personer. Nå kommer jeg ikke på noen som har... ja, nettopp. Ja, det finnes. Så det er ikke noe nytt. Men det er jo helst mektige fyrster som har fått gjennomslag for det da. Men nei, jeg har ikke tenkt noe særlig på bitcoin, men coin er jo da mynt, ikke sant? Og bit spiller på at det er data bits, rekner jeg med. Ja. Så det er
sammansättning i alla fall. Ja. Det kanske är ett dåligt ord, för det är ju ingen mynt då. Så det... Nej, nej, nej. Andra spørsmål? Sitte så tek vi en pause. Vi startar på att vi prøver å starte klokka 1. Fikk så planen, så blir litt kortere lunsj da. Det enkel lunsj med servering utenfor møtelokalet.